En sann amatør. Veien fra Karasjok til Harstad Travpark tar nær 12 timer å kjøre. Man kan derfor si at månedens hesteeier har noen utfordringer for å komme seg til sin hjemmebane. Etter ei tid uten aktiv starthest har friskusen Kristian Solbakken i november tilbake i manesjen. Og han fikk direkte oppleve oppturer han villig vekk har delt med mange andre. Nyinnkjøpte Miramart sørget for full suksess med Kristian sjøl som kusk. Samme løpsdag fikk Kristian også med seg fin plassering med Sweet Starlight. Miramart hentet senere i måneden også hjem seier i Sverige. Opplevelsene har samtidig blitt godt dokumentert via innslag på Stall Solbakkens Facebook-side, og de levende bildene fra full jubel hjemme blant familie rørte ved samtlige travsporthjerter i Norge. Kristian inkluderer hele familien i sin stalldrift, og han legger ikke skjul på at travsporten er en samlende familieaktivitet. Kristian Solbakken tildeles utnevnelsen som en sann amatør i travet. Han ofrer ekstremt mye, trener sine hester med pennelykt til kvelds, og i november opplevde han mer suksess enn noensinne tidligere i sin karriere som aktiv. Så da skal vi ta fram, her får du diplom, og der står begrunnelsen under. Vel fortjent. Tusen takk. Ja, Kristian, hva er din første kommentar til det her? Nei, det er stort. Det er stort. Det er litt rørt. Ja, det er. Om blir det. Det har ikke ord. Men når man jo ser på kartet, Kristian, og så ser man opp til Karasjok, og så begynner man å spekulere på hvordan i all verdens navn kom du på å begynne med hest? Nei, det var samboeren min, helt klart. Det var hun som tok meg med på første travløp, og etter det så har jeg vært frelst. Det er noe med hestene som er fantastisk. Er det mange år siden? Det begynner vel å bli en 9-10, kanskje 9 år siden, tror jeg. Kjøpte du din første starttest innenfor totalisator, for å si det sånn? Hvis ikke jeg husker helt feil, så var det i 2008. Tror jeg. Det var Lucky to be born. Han har betydd mye, men han er borte nå da. Så han lærte meg opp. Han ble min prøvekanin, så det. Har du hatt mange hester fram til nå i dag? Ja, vet du, vi har hatt mye hest. Altså det er for det meste hester som er stygt å si, men ihjelkjørt, ikke sant? Og så vi har bygd hus og stall, har ikke hatt penger til å kjøpe nye hester, så vi har måttet ta hester på innkjørt og billige penger og prøve å gjøre godt ut av dem. Så. Men nå er vi ferdig med bygging og alt det her, så vi har litt penger til over, så det blir kjøpet av Miramart. Og det har vært en suksess, Miramart? Ja, nå i høst, ja. Men til å begynne med så var det. Jeg hadde nesten gitt opp å trene kaldblods. Men så, det snudde seg. Etter at vi fikk stalljentene til oss, da, det var liksom da det begynte. Men du må jo ha gjort mye rett siden du har opplevd den suksessen du har gjort frem til nå, Kristian. I hvert fall den siste tiden. Jo, med Miramart så kan man jo egentlig, vi får jo det igjen nå at vi har kjørt han, ikke fort, men vi har kjørt han hardt. Han har gått lange, tunge intervaller, og det blir for mye. Så letter vi på trening og vips, så nå er det bare stalljentene som koser med han, og trasker rundt, og vi starter så går det jo bra. Men når vi ser liksom, som jeg nok en gang sier, vi er oppe i Karasjok, og minus 30-40 minusgrader om vinteren. Hvordan gjør du treninga da? Det er jo ikke alltid enkelt å bare ligge og kjøre når det blir så kaldt. Nei, da, men jeg tenker det. Takk Gud for global oppvarming. Det er ikke lange perioder med kulde der. Så nå var det plussgrader når jeg startet ned. Jamt 5-10 grader, så trener opp til 15-20, ikke sant? Så det blir ikke så mye opphold. Vi får trent, men januar-februar, da er det ganske stivt. Så da må man trene når det er mildt. Så man bare kommer seg ut. Men har du noe flere hester nå på gang fremover nå? Du har de her to som du har
Svi Starlight og Miramart. Tenker du å kjøpe flere? Ja, jeg vil gjerne kjøpe flere, men heldigvis er det noen som stopper hjemme, så det er veldig greit. Så, men jeg utkikker etter en treåring. To-treåring, men jeg håper jeg får lov til å kjøpe nå som vi vant nå. Neida, men det er nok å gjøre da, men jeg synes en to-treåring hadde vært fint å få der. Norskfødt, så fine løp å kjøre om neste år, så... Men det å bli kåret til månens heste, det gir jo litt inspirasjon. Nei, det var helt uforventet. Nei, det var fantastisk. Det betyr veldig, veldig mye. Gjør det. Kristian, jeg ønsker deg lykke til videre fremover, og nok en gang gratulerer som månens heste. Tusen takk.